Ja, skal her gjennomgå det som står om rotasjon på side 13. Rotere betyr å dreie rundt et punkt. Positiv dreieretning er mot urviseren. Vi må oppgi hvor mange grader vi roterer. Og så ser vi da eksempelet der. Og vi roterer figur 1, 90 grader om 4,2. Og i figur 2, når vi roterer figur 2, 90 grader om 4,2, får vi figur 3. Og det er det vi skal gjøre her. Så vi tegner da en mangekant for figur 1. Og den spissen i den mangekanten skal ligge på 5,2. 5,2 der. Så skal vi til 7,3. Her, og så skal vi til 7,1, og så tilbake dit igjen. Man kan fjerne denne linjen hvis man vil, men jeg orker ikke å gjøre det akkurat nå. Så tegner jeg inn punktet som skal roteres rundt, og det ligger i 4,2, altså her. I GeoGebra så har man en egen kommando for rotasjon. Men vi kan også rotere ved hjelp av verktøyene. Rotere objekt om punkt med fast vinkel. Og da har vi jo akkurat det vi trenger. Trykk på den, trykk på figuren, og trykk på punktet D. Mot klokka, eller med klokka. Ja. Nå snakker om urviser. Ja, vi roterer da mot klokka. Det blir det samme som med, mot urviser. Man skriver 90 der. 90 grader. Ok. Da får vi da en figur som tilsvarer figur 2. Ned på tegningen av eksempelet. Og så gjentar vi samme prosess med figur 2. Sånn. Sånn. 90 grader mot klokka. OK. Og da har vi vist hvordan en parallell forskyvning, eller en rotasjon, blir gjennomført. Ja. Vi lagrer det her som rotasjon. Rotasjon. Eksempel. Side 13. Og det var det.